Vi kommer opp til deg førstkommende fredag klokka 12. Den må ha slitt seg løs. Hei, Vanilla. Tror du vi kan gå til hestene? Å nei! Shakira er borte. Hva er han der? Jeg har ikke peiling. Har du sett en liten pony? Tusen takk for at du fant henne. Ja, det var bare hyggelig, vet du. Han merker det. Skjønner ikke hvordan du har kommet deg ut. Kanskje det er illusiva? Kjære vene. Ronja, er det hun som har vært her? Hvor mange ganger har jeg sagt til deg at du ikke får lov til å være inne på kjøkkenet? For et rot å klage. Vi har glemt å levere tilbake teppet vi fikk låne av profeten i skogen. Ja, det er sant. Hva skal vi gjøre med det? Åja, det ligger her, det. Vet dere hva? I Bibelen så står det masse om at det er viktig å fortelle det som er sant. Det virker som at tante Hilda var helt sikker på at det var Ronja Hestegard som hadde rota. Og det er veldig viktig at tante Hilda tror på det Ronja sier når hun sier at hun ikke hadde gjort det. Nei. Hår i vindueskarmen? Det kan jo ikke være Ronja sitt heller. Unnskyld at jeg hadde beskyldt deg for å rope kjøkkenet i sted. Jeg skulle tvil på deg når du sa at det ikke var deg. Men jeg lurer noe fortsatt på hva som vi gjør da. Se der! Jeg ser ingenting her. Er det noe der? Ja, det var en grønn kalv med blå prikker. Så det var dere, ja. Visste jeg det ikke. Du kan ikke danne noen før du vet at det var den. Og vi vet at det ikke var oss. Ja, akkurat sånn som at det ikke var du som hadde rota på kjøkkenet i dag. Kanskje det er den kalven jeg så fra vinduet på kjøkkenet i dag. Nå må du slutte å tulle, Mathilda. Tror du ikke på meg? Hva skal jeg gjøre, Shakira? Det er ingen som vil tro på meg. Tror bare at jeg lyver, men jeg gjør ikke det. Jeg så kalven, og den var grønn med blå prikker. Jeg vet ikke hva jeg skal tro, men en kalv som er grønn med blå prikker? Ja, ja, hvem vet? Hva er det? Hvem er du? Åh, det er den kalven jeg snakket om. Åh, nå skal jeg ta deg. Det var du som helte maling i håret mitt og var på kjøkkenet. Kom alle barn og bli med til Visjonskåren. Vi reiser av sted. Her møter vi dyrene som kan med. Vi sier voff, voff. De sier mjau, mjau. De sier blisk, blisk. De sier kalven. Kalven blei! Kalven! I dag har jeg litt dårlig tid, så da kan dere bare gå inn. Så hils tante Hilda da. Ha det bra. Kanskje man finner noen bolleoppskrifter her? Nei, men det kommer jo Mats og Mathilda jo. Skjønt at kom da! Hva var det? Vent, jeg skal skåke for så. Hei, Lise! Hei! Har du fått deg hund, tante Hilda? Nei, det er bare en liten som har passet. Vet du for Lise? Hun var veldig fin. Ja, jeg tror hun liker deg, Mathilda. Jeg tok med rosiner til bollen som vann. Tusen hjertelig takk! Det er viktig å ha rosiner i bollene, vet du. Sånn er det nå bare. Men tante Hilda? Ja? Tror du vi kan ta oss en tur med Lise mens du baker? Ja, men så klart! Hun elsker å gå på tur. Tusen takk.
Jeg skal gå og lage ferdig bollene mens dere på tur, ja. Ja. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Vi tar en tur til profeten. Han er sikkert helsebærende. Ja, det gjør vi. Hei, Mats og Mathilda. Hei, Ranja. Hvem er det? Det er Lissi. Tante Hilda passer henne. Du ser ut som en sau, jo. Nå må vi gå. Ok, ha det bra. Ha det. På døra. Får se hva det er for noe. Ja, men det er jo ikke noen henne, jo. Ja, ja, kanskje jeg begynner å bli gammel, da. Vinduet er åpent, og bollene er vekk, og vi som skal kose oss med bollene, kjære vene. Hvor er profeten? Hallo, unger! Her oppe! Hvorfor er du oppe i treet? Jeg sitter her oppe og nyter utsikten. Og i stad så fikk jeg øye på en hakkespett som hakka seg et hull i et tre her borte. Men hvem er den bikkja der, si? Det er Lissi. Det er tante Hilda som passer henne. Ja, men hun var jo liten og søt, da. Hei, du. Og det du som heter Lissi. Du var jo veldig fin, da. Hei. Du var veldig fin. Men nå må dere gå, så setter dere bålet her. Varmer dere litt. Hei, Lissi!
Det må være tante Hilda som har vært her. Jeg får gå ut og takke henne. Skal jeg fortelle om en annen mann som også satt opp i et tre en gang for veldig lenge siden? For mange år siden så fantes det en toller som het Zacchaeus. Og en toller er en mann som krever inn penger. Og Zacchaeus han hadde veldig lyst til å møte Jesus. Og da Jesus kom til det treet hvor Zacchaeus satt, så ropte Jesus, «Zacchaeus, Zacchaeus, kan du komme ned fra treet?» Og lille Zacchaeus han hoppet ned fra treet. Og Jesus sa at han ønsket å overnatte hos Zacchaeus. Og de andre som fulgte Jesus, de likte ikke det, og de ble veldig sinte. Og Zacchaeus, han ble så hoppende glad at han sa til Jesus at han ville gi halvparten av alt han eide til de fattige. Og hvis han hadde tatt for mye skatt av noen, så ville han kreve firedobbelt igjen. Og vet du hva? Zacchaeus og hele familien ble frelst. Oi, det var jammen en spennende historie, men nå tror jeg vi må komme oss hjem for tante Hilde lager rosinboller til oss. Ha det bra da, unger. Ha det. Ha det bra. Deilige, ferske boller på salrommet mitt. Nei, det har ikke jeg gjort. Bollene er jo her, og i vindueskarmen, og plutselig så var han vekk. Merkelig. Det må være den kalven som er på ferde. Både Mats og Mathilde og nå du snakker om en kalv. Nei, det kan ikke være sant. Jo, faktisk, den finnes. Og nå skal jeg bevise for deg at det er sant. Slette til noe som henne har aldri sett før. Du må være kalven. Ja, det er han som er kalven. Det var han som tok ballene dine. Og her har du ballene tilbake. Du sier unnskyld da. Ser du? Det var han som var tyven. Og for å håpe at han ikke ble alt for skremt nå da. Han så veldig løysa ut. Æsj, han fikk som fortjent. Jeg får gå til heisen, ja. Hei, hvor er Lissi? Jeg satte deg tilbake på terrassen. Det er bra. Vi var og hilste på profeten i skogen. Han satt oppe i treet og studerte fugler. Ja, og så fortalte han oss en historie om en mann som het Zacchaeus og var toller. Ja, det står om han i Bibelen. Men skal jeg fortelle en ting? I dag så traff jeg kalven.
Dere skjønner det? Det var han som hadde tatt alle bollene mine og tatt dem inn til Ronja. Og Ronja tok med kalven hit. Og han ba meg om unnskyldning for å tatt dem. Det var det jeg sa. Det finnes en grønn kalv med blå prikker. Unnskyld, Mathilda. Jeg skulle ha trodd på deg. Vil du ha en bolle? Ja. Du også, Mads? Ja. La la la.